Ja, 5 minutter igjen på denne her. 6 minutter, så må jeg bytte stikkort. One down. Tre igjen, tror jeg. Håper det. Det er... Hvilke dager er det nå? Det er torsdag. Det er den 7. Så jeg kom 3., 4., 5., 6., 7. Det er nå 5. dag her. Siste dag jeg kan fiske denne strekningen her, mindre når noe ledig, men da betaler jeg dobbelt for fiskekort. Jeg sto jaggu meg opp klokka 5, ja, men uten alarm. Men da var jeg så sliten at jeg bare la meg igjen, men jeg fikk dessverre ikke sove, så jeg er ikke helt uthvilt. Men sånn er det jo, ja. Ja. Ikke helt bra. Det ble litt for mange øl i går kveld. Jeg vet ikke om det ble noe 6 eller noe sånt, men så det var ikke sånn helt utstrakt fyll eller noe, men jeg sov litt dårlig. Og jeg la meg for sent, vet du, jeg sovnet klokka 11, halv 12 for å stå opp så tidlig. Føler meg ok nå, men fristende bare å gå og legge meg igjen, men jeg lager noe kaffe da. Fisker litt, og så er det mulig jeg går inn til byen da. Tar en shopping, så jeg får det unnagjort. Jeg vil ikke kjøpe så veldig mye da, så da kan jeg bare gå hjem i stedet for å ta taxi hjem. Jeg vet ikke, eller jeg kan ta taxi hjem og ta en større shopping som holder meg gående resten av uken, neste uke. Men ja, jeg må stå der og vente en time hvis jeg bestiller taxi, da vet du, det er det som er problemet. Jeg ventet en time forrige gang, vet jeg. Så, nei, jeg vet ikke. Jeg behøver bare litt, kanskje litt øl og litt pålegg. Juice hadde gjort seg. Boblevann, men holder med vann da. Har nok middager. Har fortsatt 3 pølser og 3 pastamiddager igjen. Det er 6 middager. Siden jeg har spist brødmat til i hvert fall 2 middager. 2 middager. Eller 3 middager, eller hva det nå er. Dårlig. Men, ja, ok. Slå deg. 3 minutter igjen. Ja, bruk opp dette her da. Ja, uff, det var ikke bra kaffe og sånn mage. Jeg spydde som bare tusen, og det var resten av øl og pastamiddagen som kom ut. Uff. Ja, føler meg bedre nå da. Ja. Men det er litt surt og kaldt. Det er ikke det beste været altså. Så jeg lurer på om jeg går og legger meg igjen, ligger i sengen. Så rusler jeg ned til sentrum. Kjøper pålegg og øl, trenger ikke middag. Og grillkul og tennvæske. Og så går tilbake hvis jeg ikke har for mye. Hvis jeg ikke kjøper for mye, kan jeg gå tilbake. Da er det ikke så lenge jeg ikke har for tung sekk. Eller jeg kan ta en større shopping, som holder meg gående hele neste uke. Men det er ikke plass i kjøleskapet, så det blir en liten shopping. Så der går i hvert fall 3 timer, eller noe sånt. Fordi det er 40 minutter der, 40 minutter tilbake. En halv time å shoppe. Ja. Men da er det greit, da står det frem til mandag. Og da er 20 øl i kjøleskapet da, så da er det greit frem til tirsdag egentlig. Det er kanskje en pakke røyk, jeg har nok foreløpig. Fisket i hvert fall 4-5 timer i går. Ingen napp. Så det var skuffende. Så nei, jeg vet ikke om det er noe særlig fisk her. Det er mulig jeg prøver meg på ørretfiske med nymfe. Det er mulig jeg prøver det. Da må jeg vage litt, dessverre. Men det er nok så. Det er nok så. Begynner å snakke tjukt sjong. Ja. Det er for meg.
tar det rolig I dag, Maris. Start the day gently. Gently. Det litt av et fjell, altså. Fytti grisen. Sjekk på det her. Helt sykt. Enten en fjelltur her I hvert fall. Det litt ulempen, faktisk. Det hadde vært fint med noen turer, men det bare å gå langs veien. Går an å gå helt opp til vannet, men det langt. Det har jeg gjort før. Fra Skresanden og helt bort til vannet. Fisket her. De var visst mye sprekere. Det var varmt, og jeg gikk I vadebukser. Det var første gang, det nok 10 år siden eller noe sånt. Første gang jeg fisket I Aurland. Jeg tror ikke jeg har noe særlig video av det. Det tviler jeg på, altså. Så jeg vet ikke om jeg hadde videokamera en gang. Det hadde jeg nok, altså. Det hadde jeg. Hadde nok videokamera. Men jeg vet ikke. Merkelig. Jeg tror dette 3. gang jeg har vært her, ikke 4. For jeg vet jeg har vært her 2 ganger. 2001. Og en del år tilbake før det. 2001 siste gang jeg var her. 2000 var jeg I 2002 var jeg I Rauma. Raundalen. Det var så fint, men jeg fikk heller ikke noe fisk. Men 2001 fikk jeg fikk en ørret, sjøørret, en liten en, på en halv kilo eller noe sånt. Eller kanskje mindre. Den var decent. Det var langt oppi, jeg måtte ha fiskevald, strekning, en god nesten times gåing fra campingen. Så det var litt kjipt. Det var mye gåing. Så dette ideelt hvis du kan få kjøpt fiskekort for akkurat her. Men jeg tror ikke de har flere kort. Det fristende å spørre, men da Ja. 2 timer og 12 minutter for å ta en SD-kort. Det ikke sånt. Det mye mer effektivt enn 864, 865. Dobbelt så effektivt nesten. Sparer masse plass. Så dette jeg har kjørt igjen, 3 igjen som full, inkludert denne. Det da 6 timer med opptak. Det burde holde, men det litt I grensen. Og så har jeg ikke flere. Jeg vet ikke, jeg hadde en 100 eller 256 eller 228 gigabyte-kort, men jeg må nok kjøre flere SD-kort, altså, tror jeg. Men det ikke ofte jeg borte 15 dager da, 16 til sammen. Så vi får se. Og jeg har vel 70% batteri igjen på denne her. Jeg har masse batterier, og jeg kan jo lade her da, så det ikke noe problem. Jeg tror jeg har 8 batterier til sammen, eller noe sånt, så det helt sinnssykt. Store batterier, enduro batteries. Så det holder lenger enn vanlige batterier, men allikevel holder bare en time da. En time og litt. Ok. Chiller her, og så det mulig jeg går inn til byen, altså. Jeg tror det. Få det unnagjort. Så kan jeg se på I morgendagens fiskestrekning, fiskevald. Klepphølen, eller hva det nå Men jeg tror ikke det så bra, altså, så jeg skal prøve å booke noen dager her, hvis jeg kan, men hun sa det var opptatt. Så jeg vet ikke, vi får se. Det lagt inn fiskestenger, vadebukser, vadejakke, verdisaker, fiskevest. Fordi jeg tror ikke noen stjeler det, men skal jeg være borte I 3 timer, kan ikke risikere det. Har ikke råd til å kjøpe ny, og så vil det oops, little spew there. Og så vil det helt ødelagt hele ferien, hvis det blir stjålet. Særlig vadebuksene hadde vært krise. For ikke nevne fiskestenger til mange 1000 kroner, 10 000. Så det må inn. Jeg kan ikke risikere det.
vet jo aldri, vet du. Nordmenn greit nok, jo mindre det er ungdom, men australere, engelskmenn, det er ikke bra hvis det kom noen sånne. Så det må inn. Så nå er det bare fluer og litt bric-a-brac der, det er ikke så farlig, det er det ingen som tar. Tror jeg. Ja, hvis de tok alle fluene mine, hadde det også vært krise. Så mulig jeg setter de inn også, faktisk. Jeg tror jeg gjør det. Ikke ta noe unødvendig risiko her nå. Halvveis gjennom ferien. Ja, ok. Ja, klokka er 5:09. Jeg er der litt før 10, så får vi håpe det er ikke noen rare ølutsalgstider. Hvis det var 12, hadde det vært krise. Jeg må vente 2 timer. Det gjør jeg jaggu meg. Nei, jeg vet ikke. Jeg er litt kristen. Helt klart. Med når polet åpner klokka 12. Alle dager. Så sånn er det. 12 til 4, eller hva det nå var. Yes. Så da blir det ikke noe vin for meg. Men det er like greit. Jeg kan ikke ha for mye alkohol. Det ble litt for mange øl i går kveld. Så ta det lunt. Ok, jeg legger det vekk. Du har jo sett den turen dere allerede, så det er ikke så spennende. Bare langs veien. Ok. Litt video når vi kommer til fiskevalget, kanskje. Nå ser jeg hvordan det er i morgen. So, bad news. This doesn't look good at all. I'm on this side of the river. My fishing beat starts about here. And it's very steep. It's a rough rapids there. This doesn't look good. Shit. So, this doesn't look good at all. Looks dangerous. That's not very good. Starts about down there somewhere. No way to cross. But that side is someone else's beat. So that's disappointing. No, it's not very good. Uh-oh. Oh, this is shit. That's super rough. Oh no. This is really bad. So I'm gonna have to try and see if she has, I'm gonna have to pay double up. God, and some of those beats I paid 700 kroners for by mistake. But that's too rough. That's no good at all. That's hopeless. Maybe it comes down towards the camping. I'm not sure. Comes down there almost like a lake. Oh, this is disappointing. It's really not good. I'm gonna have to go over and take a squiz if I don't want to get run over though. This is nearing the main road, so it's a bit sketchy. From around here, the circle and onwards, that part there is, that's absolutely a no-go. No doubt about it. I'll have to cross over and have a look. Maybe from Linda camping it's better.
It's not looking good. Not to mention you have to cross this road. Cross over now. It's a bike path at least, but not really supposed to go here. Oh, this looks better. It's almost too calm. Oh, there's a fishing cabin. Alright. This doesn't look too bad. That little round stretch there. There's a trout. Let's see what they say. And the sign. Aurland Road FF, I think. I don't know how far you can go though. Not very far. Swim with sex. Found it. Alright. Oh, this is almost too calm. Oh. Cute. Oh. Ah, very cute. Oh. Stay out of the rain. That's not too bad. Eddies around now. And then we only get as far as the bridge, I guess. Yeah, and then it's all thick brush, so this is the spot right here. And then you only get as far as the bridge. And there's a lot of bushes and shit. Should be able to see the fish, I think. Oh, it's not too bad. I don't know, about 5 days here though. There's some movement here. A little current, not much, and then past the bridge it's too rough. So, but wow, okay, found it. Stretch actually continues down, but then it's too dangerous. It's steep and there's bushes, and it's not wadable. This is actually wadable. So I think I'll head back. I don't want to cross the road up there. Really safest to cross up there. I'm gonna get some photos and video on my phone. So the cross is over. That's not too bad. I don't know, about 5 days, but and here it's very slow moving. You can see. I don't see any trout, any ocean trout, sea trout, but that against that rock looks very good. I have to use very long thin leader, I think. It's crystal. Scare the fish. I think you have to sit here and wait until they show up and sight cast to the fish maybe. Still not too bad. Okay, and it's a very cute little hut they've got here. And this is probably better than Skresanden.
I don't know if it's as convenient. That took how many minutes? It took 15 minutes to walk here. A little less than 15 minutes. So let's have to bring a bag to bring the giant fish back with. So anyway, alright, put you away. Ja, det var en jävla stor shopping. 2004. Uff, men ja, ble en kasse øl og 2 biffer, 2 bacalao, 3 poser med rundsteker, chili crepes, rekesalat, pilde reker, wasabi, soy sauce, ginger, kaffe, ordentlig skinke der en gangen. Ikke det der søppelet som jeg hadde forrige gang. Chili crepes. Moreller. Ja, det bringebær, men jeg tror ikke jeg klarer å spise opp alt det. Det er ikke plass i kjøleskapet. Hvis jeg drar ned, jeg tror jeg har noe 10 middager. Jeg har 3 pølser, 3 pasta, 2 bacalao, 2 biffer. Det er 10 middager. Jeg trenger fra 11. til 17. Nei, fra 7. til 17. Så det blir, jeg mangler kanskje 1 middag. 7., 8., 9., 10., 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., ja. Så jeg må få fisk en kveld. Ellers må jeg ned igjen. Det er lite lyst på, altså. Fordi nå skal det holde til jeg reiser. Så må få en fiskemiddag. Ja, ja. Har faktisk 24 en kasse pluss 7. 31 øl, så er det nok øl til dere reiser. Mer enn nok. For mye kanskje. Må kanskje la noe stå. Gi bort til den gamle gubben, tenker jeg. Så nå har jeg mat, så det skal holde lenge, altså. Jeg hadde ikke plass til boblevann eller juice eller noe. Ikke plass i kjøleskapet heller, så drikker bare vann, ja. Det går fint. Og kaffe. Jeg skal lage meg en kaffe nå, altså. Litt tidlig å begynne å drikke øl. Klokka 11. Ja. Tror ikke jeg skal ha noe øl i kveld. Jeg hadde en del i går. Edru dag, hvit dag i dag. Ok. Vis deg hvor stappet det kjøleskapet, det kjøkkenet her nå. Det er veldig fullt. Satt det. Og pastasauser, og jeg har makrell i tomat, og jeg må spise opp. Pluss masse mat, altså. Sykt. Alle dager. Og kaffe så det holder. Så, nei, jeg skal ikke handle noe mer. Det var kanskje litt for mye mat. Men 11 dager er jo en stund, men allikevel, jeg tror ikke jeg spiser opp alt pålegget. Vi får se, altså. For jeg kan ta noe med hjem, men det skal jo sitte i varm temperatur i 3 timer på bussen, så jeg tror hvis det er ost går fint, og makrell i tomat klart går fint, men chili crepes og alt det der, hvis jeg har noe igjen, det tror jeg ikke har, men og skinke og det der må bare i boss, hvis jeg har noe igjen. Men vi får se spise det opp da. Ja, ifølge den gamle gubben, han var innom igjen, så var det en som fikk fisk i går kveld. Men det var etter at jeg la meg, sannsynligvis. Jeg la meg ikke sånn 10:30, eller hva det var, 11. Jeg hadde lagt meg tidlig da, uansett, så han var nok oppe sent og fisket midt på natten. Ja, så det er fisk. Det er bra. Men i dag tror jeg skal prøve ørretfiske med nymfe, altså. Da er jeg i hvert fall garantert noe fisk. Selv om jeg har noe ordentlig mye mat å spise opp. Men jeg skal i hvert fall rigge opp 2 onsdager, tror jeg. Så får vi se. Da har jeg satt opp stengene. Skal se. Skal jeg prøve noe nytt. Siden jeg har brukt 3 dager på å slenge svære fluer. Det er så mye veps her. Problem. Nå har jeg satt opp nymfestang.
stemlet. Her, liten sak. Men den lille nymfen, den har jeg fått masse øre på i, ikke masse, 2, 3 i Mjølfjell på Josenbakken. Og her er det ikke fluesnor, men veldig tynn monofilament med farget greier, så du kan se hva du gjør for noe. Og du kan ikke kaste langt. En stranglengde, kanskje 2, maks. Så det er på den har jeg da, den jeg fikk av den gamle mannen. Gamle gubben. Men jeg skal prøve dette her først, ja. Så får jeg i hvert fall en ørretmiddag. Jeg trenger 1 ørretmiddag. Jeg har 10 middager, jeg trenger 11 middager. Eller som forrett, som sashimi. Jeg har noe soyasaus og wasabi og ginger. Ikke noe stor kniv, så må være en liten fisk. Men nå ja. Men jeg tror jeg må ta en power snooze først. Før jeg gjør noe annet. Jeg var oppe veldig tidlig og la meg nok så sent. Så sånn er det. Ja. Nå det var torsdag, tror jeg. Sjekk ut. Ja, det er torsdag 7. Jeg kom på søndag, så da er det dag 5. Jeg har vært og handlet. Mye reps her. Jeg gikk helt ned, tok taxi tilbake, fordi jeg bestemte meg sliten at jeg skulle gjøre hele handleturen, ikke gå 2-3 ganger, men 1 gang. Så jeg gjorde det. Jeg kjøpte en hel parsell, og 2 biffer, og 2 bacalao, og reker, og pillede reker, og chili crepes, og skinke, og 3 poser med rundstykker. Til det der sliced bread, sudak, så veldig bra. Men jeg spiser jo begge. Så nå har jeg mat, så det holder. Jeg har faktisk 10 middager. Jeg har sannsynligvis litt for mye mat. Men nå, siden jeg så veldig dårlig i går, grunnet til at jeg hadde noe pils på forhånd, og våknet klokka 5, men var for sliten å gå ut og fiske i gråløsningen. Bare lå i soveposen i 2 timer. Og så sto jeg opp og lagde masse kaffe. Så er det mulig å sove nå, fordi jeg har helt i meg sånn 4-5 kopper kaffe siden i dag morges. Så jeg bare chiller. Skal jeg fiske ørret. Ikke kjøret, men ørret. Sånn er det nå. Jeg håper det da. Men jeg har myntefiskeutstyr. Så hvis det er ørret, så får jeg det. Garantert. Og noe annet. Men det spørs om det er. Altså var det som sa at det var ikke noe særlig ørret her. Men jeg vet ikke. Så sto jeg ikke med å være med. Men det er klart at hvis sjøørreten kommer opp, og de spiser jo gjerne små brunørret. Predatory fish. Det er kanskje ikke så mye allikevel. Jeg vet ikke. Brunørret sånn størrelse. En sashimi hadde vært bra. De bitte små gidder ikke beholde. Det er for mye jobb og rense. Det blir bare noen bitte små smakbiter av de filetene. Du må skjære ut midtbena og ribbeina og akkurat der. Og jeg har ikke ordentlig kniv ennå. Jeg har bare sånn håpløs kniv jeg fikk på Aurland. Aurland var veldig skuffende. Det hadde bare klær og dreier på turister. Nesten ikke noe fiskeutstyr med slut. Det var omtrent det hele. Ikke noe fiskekniv. Det var dyre. Sokkene mine var 400 kroner per par sokker. Ordentlig 2 sokker da, så det er nesten prisen man betaler da, for 2 sokker da. Men allikevel. Og capsen som står inne siden man har kjøpet var caps. Ja, og jeg husker ikke hvor mye for kniven, men regningen kom på 12 kroner for
2 sokker, en caps og en billig kniv. Så det en ganske drøyt altså. Som var en ikke spesielt hjelpsom. Jeg spurte om, men ok, jeg var litt arrogant kanskje, men jeg spurte om det var som et kristen bygd. Siden polet var bare åpnet, stengt på mandager og åpnet fra 12 til 4. Eller hva det nå en etter åpningstider. Hun sa, nei, jeg vet ikke, jeg handler ikke der. Ikke sant? Ja. Men jeg får bruke begge kamera og bruke deg litt mer. Og masse minner på den der. Jeg har nesten ikke tatt noen bilder, men jeg burde ta noen bilder. Men det har vært mest filming nå. Det veldig bra at den har en telelys-lampe på forsiden også. Jeg ser at den ruller og går, ikke bare baksiden. Veldig fornøyd med det kameraet. Og veier ikke så veldig mye mer enn den gamle. Den gamle nok solgt til et produksjonsselskap i Bergen som heter Bakom, som støtter unge filmskapere. Og de har begrenset budsjett, kan ikke få inn Aurland og så videre. Jeg tror det en FX7 det dyreste, Sony FX7 det dyreste de har. Men de kjøper ut på film og så videre for å spare penger, og så låner ut dette utstyret til unge filmskapere og creators og så videre, digital artists. Men filmskapere hovedsakelig da. Og veldig hyggelig dame. Men hun vil ha kvittering for å få det på skatten. Det klart at jeg kan ikke skrive noe sånt, så det var spørsmål om det kommer tidsnok, men det gjorde visst det. For en gangs skyld, posten var ikke fryktelig sein. Jeg hentet den og betalte neste dag. Så da gikk det gamle kameraet mitt, som var helt ok egentlig. Jeg bare kjøpte den der, fordi det en stor forbedring da. Det mye som mulig. Men den var helt ok, den gamle kameraet. Kan lage mye bra filmer med den. Den filmet i 4,5 år eller noe sånt, laget litt masse. Jeg hadde veldig få lukkeraktiveringer, bare 6500, som vi skal bruke til å filme da, ikke ta bilder. Så det gikk til et godt formål, så jeg var fornøyd. Men vi måtte med 5000 i pris. Det synes vi litt. Men det var ingen som ville ta den til 17 000 med nytt objektiv. Så sånn det. Og med lader og nytt batteri og så videre. Men ok. Og jeg har en Fujifilm X-T3 som jeg kjøpte inn. Men den kastet litt, altså, fordi jeg måtte ut med en bra. Det eldre kamera, men manuell og en skapelig kamera. Hvis jeg har lyst til å prøve det, det kun til å ta bilder med, ikke filmene. Jeg liker ikke menyen på den like i nærheten som Lumix-menyen veldig bra. Men det skikkelig menu med lukker og det heter aperture og alt det der som blir styrer med ledd. Så det litt artig. Jeg har hatt lyst til å prøve lenge. Og jeg fikk to objektiver fra Japan, refurbished fra fabrikken. Så de så gode som nye. Men det kostet en del, så det var nok 1200 kroner pluss 6000, altså mer enn det kostet ganske mye penger. Men Fujifilm-objektiver jo veldig dyre da. Veldig gode og veldig tunge, men nok så dyre. Og dette var i toppskikket da, XF Fujifilm, ikke det billige. Så det jeg spent på å prøve. Og så jeg venter en liten bag som den jeg har nå, har ikke plass til en ekstra objektiv. Så jeg fikk noe som var litt større, som venter meg på menyen når jeg kommer hjem. Pluss de 2 foto-ryggsekkene mine. Jeg tror ikke det blir så ofte jeg bruker de. Til å ha plass til kamera, objektiv, drone, batterier, fjernkontroll og så videre. Og jeg trengte ikke 2 da. Det var litt tungt. Men jeg kommer nok til å bruke dagsettene. Bortsett fra at før jeg kjøpte 7-8, men
Det visst ikke lov å filme og fly drone I de fjellene. Det visste ikke jeg. Det var lov. Så, men Gullfjell og så videre, og Mjølfjell kan jo ha det overbruk og kan jo sette med drone. En storløpe dalsekken. Det egentlig skisett da. Men har ikke så mye fast fiskeutstyr, men jeg vet ikke på seg. Har noe det, men det går an. Så tar den med til Mjølfjell, den der, tror jeg. I stedet for den vanlige dalsekken som bare rundt om. Uten å bli så tar vi ut det. Dette ble lang liv, så det stemmer av meg. Shit, det den gamle gubben. Der den, vet du. Klippe gresset. Skal se pen ut. Ja, han var innom I dag også. Og klippet den busken der nede der jeg hengte opp fluen stadig vekk. Han skikkelig character. Men han morsom. Hyggelig fyr. Men jeg så vidt jeg forstår hva han sier for noe. Fordi det det I kjøkkensesong. Så dama, datteren, regner med, eller muligens barnebarn, det jeg litt usikker på. Jeg forstår det helt fint. Jeg tror det barnebarnet. Men han må jo være 75 eller 78 eller noe sånt. Han godt opp I hjørnet. Men hun forstår det, men det vanskelig altså. Det ja. Det må være herifra hvis du skal skjønne det der. Forstå det, ja, og så chille litt til. Kanskje 2 pils. Kanskje. Ikke for mange, for det skal vade. Men det begynner å komme nå, altså. Ja, med pils. Så få på vadere og se om jeg får noe sashimi rett. Skal det være Det så bra. Slutt på, vet du han. Ja. Gamlingen kjører og klipper. Ja, dette mitt hemmelige våpen for I kveld. Ikke troutspey stang her, men nymfestangen som jeg aldri brukt før. Convex med en liten nymfe på en ørret til sashimi. Og ja, den kostet, men fikk på salg. Jeg tror det var 8000 eller noe sånt, jeg husker ikke. Men nå ja, vi prøver. Fortsatt dag 5. Ikke noe fisk, ikke en eneste napp.
Ingenting. Sett den på stativen. Må nok rett litt på horisonten der. Det er cirka. Ok. Så dette blir noe fast forward motion, men det er jo en hjørnymf Sea-trout 5-vekk som er alt for tung å bruke i mitt lokale elv. Jo, Sandbakken og Mjøkjell. Jeg bruker en 2-vekst der, fordi jeg får de bare så stor. Men her er det sjanse for at jeg kan få sjøørret og spenne på en 5-vekst, altså. Litt til grisen, altså. Men de får noe sjau. Det spørs. Men jeg er egentlig bare ute for en vanlig ørret, brun ørret eller noe lignende. Så telly light is going, det er bra. Det er noe jeg liker med det kameraet nå. Det blir noe lang opptak. Det koster derfra. Vi må vade litt. Vær forsiktig nå innabords. Jeg vet ikke riktig hvor mange, men man skal være veldig forsiktig. Det er helt sikkert. Så den grønne fluen der, den grønne nymfen, har fått fisk. Den tenker ikke behøver å bytte nymfe. Men vi får se da. Ok. So I got to turn the beeps on, but ran out of battery. Chews through a lot of batteries, this thing, much more than my S5 did. You buy S5, going to a better place, a film school, that's cool. So pleased with that. This is a telly light and the super screen and the super EVF and 8K. Not that I'm using 8K, I'm using 5.9K. But anyway, so it looks like I will be fishing for sea-trout after all, because the trout thing didn't work at all. I could do a hopper dropper. A hopper dropper is, if I can find it, a hopper, which is a grasshopper, which is one of these big buggers there, and then a nymph like that below. I tried that at Mjölkjell. I didn't actually try it, but I had it ready. And you never know, maybe. But I haven't seen any grasshoppers. I don't think they're endemic to this part of the. Those are, looks like here's nymphs, and the various nymphs there. But I haven't seen any hoppers. But the idea is to float a nymph below. So that's a possibility. I could try that on the single-handed. I only brought one single-handed rod. Be fun to catch a sea trout on dry fly. That'd be cool. An ocean trout. I call them ocean trout. Some people call them sea trout, but whatever. It's the same thing. Same. So. This battery seems full. I've got 4 hours and 12 minutes left. Should be enough, maybe for the whole trip.
because I'm not filming that much on this, and I haven't done any slow-mo yet. But disappointed with the that one. This one there, no trout on the nymph, so I can put that away, I guess. I don't think there's too many brown trout, or well, it doesn't seem like there's any brown trout or rainbow trout or mountain trout or whatever. The little guys left here all been eaten by the sea trout, or they just don't think there's many fish in this river. I think this river is pretty bad. You'd think, such a big river, so much water flowing through it, and there's no dams, you'd think it'd be alright. But who knows? Alright. Ja, da var det årets første biff på grillen. Ikke dårlig. Det var kanskje litt mer tennvæske. Ikke dumt. So, still waiting. I even have a candle. How's that? Not bad. We have potato salad, bolognese from bottle, beer, candle, entrecôte. Should really get the candle going in the thingy-bobber. That'd be nice. And be up here all night. It's great. Super. These coals are taking a while though, so I'll let you know how they go. So, you move slowly, slider. This is what you can expect from Skresanden Camping. Not quite the smoothest move, but and then a barbecue. So I'll try that later. Nice. Steak is on the grill. See how that turns out. Alright. Just had a lesson in humility to extremely disabled people. Wife and daughter, both tiny arms, passed by. So anyway, looks like we're getting some raindrops, so I have to move the camera inside. Alright, so we have a fly fisherman on the other bank. Not a very good cast, but anyway. So we're going on a meat eating extravaganza. I have to take the steak off, it's just about done. And we got some sausages because that steak is mostly gristle. Not going to be very good, but then I've got some lammepizza. So we'll see. So try that. See what he does. He's kind of shoving it and pulling it. Oops, has he lost it?
Bit tricky standing there. He has a good kind of cast there. Better caster than me. I think it's the same dude as I saw yesterday. Not expensive waders, not Sims. But anyway. Oh, that's more of a roll cast, not really a spay, but anyway, okay. Right, how could I say? That's too much rare skin for me. Sticking a bit, just make it fat in the middle. And that's good enough. Nice for dessert. Yeah. There we go, there it is. Steak dinner. Alright, so we can try a lamb sausage, I guess. It was not super rare and juicy, but it wasn't too bad. So there we go, one lamb sausage. Our fly fisherman is still over there. Can't zoom in, only 20 millimeters, but still out there casting. So, we got some raindrops. I'm gonna go inside soon. So I'm gonna try and finish this off, and then I'm gonna sleep about 12 hours, and it's just gonna pour rain all tomorrow. He's a good caster. He's casting more than halfway. Anyway, okay, I gotta put this inside because it's raining.